Hei! Denne sommeren så skulle jeg spilt på noe som heter Egersund Visefestival. Og det gleda jeg meg veldig til, men så ble den plutselig utsatt eller avlyst. Eller altså, i hvert fall konserten min ble utsatt til neste år. Neste sommer. Jeg vet ikke helt hva som skjedde, om det var noe med været eller noe med økonomien eller hvordan det var. Men jeg liker ikke å være vanskelig, så jeg sa jo at jeg kommer gjerne neste år. Jeg får litt lengre sommerferie i år også, så det er jo hyggelig. Så tenkte jeg, for å sørge for at det ikke gjentar seg dette her, at det blir utsatt igjen, så vil jeg gjerne sørge for at det blir litt billettsalg til Egersund Visefestival neste sommer, da. Så for å drive litt promotering, så tenkte jeg kunne spille den sangen som jeg lagde til forrige gang jeg spilte på Egersund Visefestival. Jeg tror kanskje det var i 2011 eller noe sånt nå. Da lagde jeg en sang som het 'Egersunds fineste genser'. Den er det ikke så mange som har hørt, så da tenkte jeg kunne spille den. Og så håper jeg at ikke det skremmer for mange fra å komme neste år, da. Det hadde jo vært litt sånn mot hensikten, for å si det sånn. Men det er forsøk verdt, i hvert fall. Da skal vi se. Hadde Egersunds fineste genser med sorte striper og sølvblank spenne. Hun var så elegant og lekker, alle ville være venn med henne. Far hadde kjøpt den på forretningsreise. Nå skulle han ut og reise igjen, men hun sa: vær så snill, far, ikke dra. Ikke dra herfra. Jeg vil jo mye heller ha en far som er her. Det er viktigere for meg med samvær enn med fine merkeklær. Far skjønte at hun virkelig mente alvor. Han ringte sjefen sin på Navico Halvor og sa: den forretningsreisen kan du bare glemme, jeg må bli hjemme. Og far gjorde som han hadde sagt, og Navico mistet en stor kontrakt. Og han mistet jobben, og det samme gjorde 800 andre i byen. Jeg vil jo mye heller ha som er der. Det er viktigere for meg med samvær enn med fine mørke klær. Pappaer hadde òg mistet jobben, og mange mente det var hennes skyld. Og nå hadde hun ikke engang finest genser. Hun var begynt å bli litt slaskete, og ingen ville lenger være med henne. Vel, pappa var for så vidt hjemme hele tiden. Det ble nesten litt i meste laget. Hun begynte å stille seg disse spørsmål: nå har jeg tenkt litt mer gjennom dette her. Det er fint å ha deg hjemme, far, men jeg foretrekker